Hva er det egentlig som gjør at så mange mennesker går rundt og kjenner på at jobben ikke gir mening? At det er noe som skurrer, at jobben rett og slett bare tar mer energi enn det den gir. Og det her er et veldig interessant spørsmål som jeg har gått rundt og tenkt litt på i det siste, fordi jobben har jo en veldig stor plass i livene våre, enten vi vil eller ikke. Fordi den tar mye av tiden vår. Den har også veldig mye å si for identiteten vår, selvbildet vårt, hvem vi er, hvordan vi føler at vi bidrar til noe større enn oss selv. Så spørsmålet er litt sånn, hva skjer med livet vårt når jobben som tar så stor plass og får så stor plass i livene våre, begynner å tappe oss for energi, heller enn å gi oss energi og inspirasjon? For se for deg det her. Det er endelig fredag. Du er i kjempegodt humør, fordi nå er den lange arbeidsuka endelig over, og du gleder deg til resten av helgen, og fredag kveld, den er kjempefin, og lørdagen, den flyr egentlig veldig fort unna, fordi nå må du gjøre alle de tingene som du kanskje ikke rakk å gjøre i løpet av uka, og så plutselig så er det søndag. Og litt ut på søndagen så begynner det å skje noe i kroppen. Da kjenner du det kanskje i magen, eller kanskje du kjenner det i brystet eller i pusten. Du begynner å grue deg litt til uka. Og kroppen, den begynner å forberede seg på stress lenge før mandagen kommer. Og egentlig så er det nesten som om du allerede er på jobb når du begynner å komme litt utover søndagen. Du kjenner på den søndagsangsten. For tankene dine, de er allerede på jobb. Du er på mange måter allerede på jobb. Du klarer ikke helt å være til stede der du egentlig er lenger. I helgen, på søndagen. Men så kommer jo mandagen, og du står opp, og du går på jobb, og du gjør det du skal. Du stiller opp, du er pliktoppfyllende, men når du kommer hjem, så kjenner du på det. Du har brukt opp stort sett all energien din, mye av energien din. Den har blitt borte i løpet av arbeidsdagen. Det er lite igjen til livet utenfor, det som kanskje egentlig betyr mest for deg. Energien du trenger til familie, til venner, hobbyer, fritidsaktiviteter, en partner, og kanskje det du ender opp med er litt utover kvelden, at du setter deg ned på sofaen, du begynner å scrolle litt, og du ser litt på Netflix, eller sånn som mange gjør, skrur på en eller annen film, og så scroller vi samtidig, og så får vi egentlig ikke med oss noen ting av det vi holder på med. Og kanskje du også legger deg litt for sent, og sånn går uka, og sånn går månedene, men du kjenner på det samme igjen og igjen. Det er en sånn feeling that always comes back. Det er en sånn returning feeling om at det er noe som ikke helt stemmer med sånn som ting er i livet mitt. Det er noe som skurrer, jeg trenger noe mer, jeg trenger egentlig noe annet. Men hva kan jeg gjøre med det? Og grunnen til at jeg snakker om det her er at mange jeg har snakket med de siste årene, de opplever de tingene her. Det her er noe mange går rundt og kjenner på. Og mange i dag de opplever også at arbeidslivet, det gir ikke lenger den plassen til egentlig helt grunnleggende menneskelige behov. Fordi hva er det arbeidslivet i dag er preget av? Det er endring, omstilling, det er høyt tempo, fokus på resultater, det å prestere, og det er masse press og stress i arbeidslivet, og det er også mange som møter veggen fordi de kjenner på at det er alt for mye å gjøre, og de har ikke tid til å gjøre det. Det er ikke alt som gir mening i arbeidshverdagen, rett og slett. Men mange møter også veggen fordi de kjeder seg på jobb. Så det er både det her med utbrenthet kommer i flere former. Både det å ha alt for mye å gjøre, ha alt for lite å gjøre, kjede deg, ikke kjenne på utvikling eller utfordringer i det hele tatt. Og her er det også kanskje noe av det største problemet for mange, og det er litt sånn skjult. Det er ikke like lett å få øye på, fordi det handler ikke bare om at vi har for mye å gjøre, men det handler om at vi gjør for mye av det som egentlig ikke betyr noe for oss. Vi mangler mening i jobben, i arbeidslivet. Og arbeidslivet det er organisert rundt
som sagt, resultater, systemer, struktur. I mange tilfeller så det det. Og det det mange kjenner på. Og ofte så virker det som om da vi mennesker som går ut og arbeidslivet, vi kommer jo i andre rekke. Det det mange som kjenner på. Og du, kanskje du har en leder som først og fremst setter systemet foran menneskene, og du, det en ting vi merker godt, så det det her. Når vi ikke blir valgt, når vi ikke blir prioritert. Vi flinke til å stå i det, alt for flinke til å stå i det, men vi merker det, vi kjenner det. Og du, det finnes gode eksempler, altså det finnes mange eksempler på gode ledere der ute. Det finnes også mange eksempler av ledere som litt mer sånn, de ser seg selv som en leder som sitter på toppen, heller enn å være en leder som går foran, rett og slett. Og det jo det en god leder bør gjøre. En leder sitter ikke på toppen. En leder går foran, ikke bare i gode tider, men også særlig i vanskelige tider. En god leder tar ansvar, og en god leder tar ansvar for flokken sin, fordi det det en leder gjør. Du går foran, og du leder flokken din. For vi mennesker, vi merker når vi ikke blir prioritert, når vi ikke blir valgt. Enten det på jobb eller det hjemme, uansett hvor det en, for vi sosiale skapninger. Noe av det sterkeste vi kjenner på som mennesker det her, den følelsen av å høre til, og da kontra ikke høre til. Og det å være en del av flokken, og det å ikke bli inkludert i den flokken, ikke ha en ordentlig rolle i den flokken. At vi føler at vi forsvinner. Og du, når vi mister den følelsen, du kjenner det i hele systemet ditt, i hele kroppen, for vi hardwired til å høre til i en flokk. Og når noe off, der vi ment å høre til, så går alle alarmklokkene våre. Men som sagt så vi veldig flinke til å stå i det over tid. Men så det det da. Når det har skurret lenge nok, så kommer vi til et sånt punkt at noen tenker at løsningen da, det blir å bytte jobb. Og noen ganger så det riktig, og for mange så kan det være riktig. Men, here's the problem. Ofte stopper vi ikke opp og lytter innover. Hva det jeg egentlig ønsker? Hva det jeg egentlig trenger nå? Hva det som egentlig viktig for meg nå fremover? I stedet så bare raser vi litt videre. Vi tenker at hvis vi bare bytter jobb, så blir alt bra. Og det her gjelder ikke bare arbeidslivet, det gjelder jo hele livene våre. Hvis vi bytter bolig, vi bytter bosted, vi bytter bil, vi bytter partner. Vi har bare ventet oss til at hvis det noe som skurrer, hvis det noe som ikke stemmer, så bare bytter vi. Vi bytter over til noe annet. Som om livet var en sånn der serie av forbruksvarer. Som om jobb bare en forbruksvare. Og det største problemet med det at det blir litt sånn at løsningen ligger utenfor oss selv. Bare vi får bytte oss til noe annet, bare vi oppgraderer til noe annet. Men ofte så det sånn at vi tar med de samme problemene videre hvis vi ikke møter de, og hvis vi ikke gjør noe for å fikse de problemene som kanskje skapte utfordringene to begin with. Det betyr ikke at alt vår egen feil, men noen ganger vi alltid medvirkende i livet. I de livene vi lever. Så vi spiller jo alltid en rolle inn i noe. Har vi satt de grensene vi burde satt? Har vi kommunisert godt nok? Har vi sagt det vi ville si? Så for mange så kan de da kjenne på, ok, her fikk jeg en ny jobb, men det ble ikke så mye bedre. Etter bare et halvt år så bare kjenner vi på de samme gamle tingene. Det litt sånn, de gamle mønstrene bare blir med oss, og guess what? De samme problemene dukker opp igjen. Men det jo ikke alle som tenker at å bytte jobb det riktig for dem. Mange ønsker eller mange blir værende. Ikke fordi de egentlig vil eller ønsker det, men kanskje fordi det føles mest fornuftig akkurat nå. Det passer ikke akkurat nå. Det ikke helt riktig tidspunkt. Det alt for mye å gjøre på jobben. Det var det en som sa til meg, som jeg jobbet med i samtaler. Nei, jeg må bytte jobb egentlig. Jeg kjenner jeg må gjøre det nå, men det alt for mye å gjøre, så jeg kan ikke forlate jobben sånn som det nå.
Tenk å ha så sjukt god samvittighet, og så stå-på-vilje, og så høy arbeidsmoral, at vi offrer oss selv for en jobb som vi ikke engang trives i, eller liker lenger, som ikke gir oss noen ting. Det er litt sånn her med, jeg tror ikke på at egenskaper er bare gode eller dårlige, fordi en egenskap, eller avhengig av konteksten, kan være både god og dårlig. Hvis vi er altså det å være pliktoppfyllende for eksempel, det er jo i utgangspunktet en veldig god egenskap. Men når vi ikke klarer å sette de grensene for oss selv, og vi er veldig pliktoppfyllende, til slutt så bare raser vi over kanten, rett og slett. Fordi vi prioriterer alle andre over oss selv, og vi prioriterer jobben foran oss selv. Og det kan være en fin ting, men når det blir så mye at vi nesten blir selvutslettende til slutt, så blir det et stort problem. Og ikke minst det her at mange går rundt og kjenner på at jeg har egentlig lyst til å bytte, men jeg vet ikke helt hva jeg vil. Og her, this is a big one. Hva er det andre kommer til å si rundt meg? Hva kommer familien min til å si hvis jeg forteller om at jeg har lyst til å bytte jobb? Kanskje det ikke passer med økonomien, kanskje det ikke passer med livssituasjonen. Hva kommer venner til å si? Kollegaer? Hva kommer lederen min til å si? Fordi kanskje du kjenner på en lojalitet til arbeidsgiveren din. Det er det mange som går rundt og kjenner på. Og ikke minst denne her, er jeg egentlig god nok? Litt sånn, ja, hva annet skal jeg gjøre da? Hva annet kan jeg gjøre da? Hvilke muligheter er det jeg egentlig har? Det her handler også om det at frykten er forkledd som fornuft. Frykt, tvil og usikkerhet som får lov til å styre i oss. Og det er vi virkelig ikke alene om, men vi føler oss så alene om det. Men da er det også litt sånn, det vi da sitter og kjenner på alene er liksom, hvem er det der ute som vi kan dele det her med? Fordi det er jo sårbart å dele. Og hvis vi kjenner på at kanskje ikke partneren kommer til å forstå meg, kanskje ikke vennene mine kommer til å forstå meg, familien forstår meg ikke i det her, det jeg kjenner på nå, hva kan jeg gjøre med det da? Så det er jo her også vi blir sittende alene med store spørsmål, store tvil i livet. Og en av de største grunnene til at jeg driver meningsfulljobb.no, for å ha den muligheten til å snakke med noen om sånne type ting, for jeg har også kjent på det selv. Mange ganger hvor jeg skulle ønske at det fantes noe, og det finnes jo andre der ute selvfølgelig, men noe som du kan snu deg til i litt vanskelige tider, noen som kan lytte. Men du, kjære lytter, det finnes en gammel fortelling fra Kina eller den arabiske verden. Det er om en mann og et esel. Det er en veldig fin, kort liten historie, synes jeg, hvor den mannen har et esel, og det eselet det har vært bindet fast til et tau hele livet. Det har bare stått på en plass, fordi det har ikke blitt brukt til så veldig mye annet enn at det bare har stått der. Men en dag så tar den mannen bort tauet fordi han tenker, ja, nå vil jeg at det eselet skal frakte litt ting oppover bakken her for meg. Og så begynner han da, etter han har tatt bort tauet, så begynner han å lokke med en gulrot for å få det i gang, fordi eselet står jo bare der. Det er ingenting som skjer. Og så funker ikke det, og så prøver han liksom å gå bak og dytte det oppover, men ingenting skjer. Eselet bare står der. It will not budge. Det vil ikke flytte seg. Fordi eselet, det visste jo ikke at tauet var borte. Det var jo alt det jeg kjente. Det sto der fortsatt. I litt sånn sin egen forestilling om sin egen virkelighet. Fordi når du har stått der hele livet med et tau, så vet jo ikke du nødvendigvis at du skal begynne å vandre opp en bakke fordi noen driver og dytter litt på deg, eller hva det igjen måtte gjøre. Fordi noen ganger så er det akkurat sånn for oss også. Vi står ofte fast i sånne usynlige tau. Vi lager noen grenser for oss selv, som vi kanskje ikke alltid er helt klar over.
Og det gjør at vi står fastbindet i noen sånne usynlige tau. Og det tauet, det styres av frykten vår, av tvilen vår, av usikkerheten, og det er jo styrt av de historiene vi forteller oss selv om hva som er mulig og ikke. Jeg er for gammel, jeg har ikke kompetansen, jeg får det ikke til. Alle de unnskyldningene som det noen ganger er, alle de historiene som gjør at vi holder oss selv tilbake. Så du, hva er ditt usynlige tau? Hva er det som holder deg tilbake? Fra å få det bedre der du er, eller fra å gå for det du egentlig ønsker? For mange jeg snakker med, de har også allerede en slags sånn knowing, en erkjennelse av at de vet mer om hva de ønsker enn det de tør å si høyt. Og igjen så er vi nå inne i et sånn landskap som vi sjelden snakker høyt om. Både til andre, men også til oss selv. Fordi i det øyeblikket vi begynner å si ting til oss selv, hvor vi begynner å tenke at oi, jeg har egentlig lyst til å gjøre det der. Det her er planen min nå fremover, det her er det jeg vil gå for, så skjer det noe i oss. Fordi med en gang vi begynner å se noe for oss, så begynner det å bli virkelig. Det blir en del av de historiene vi forteller oss selv. Om hvor jeg har lyst til å gå, hvor jeg er på vei, håpene mine, og troen min på fremtiden. Fordi når du først har sett det, så er det vanskelig å ikke se det igjen. Fordi du vet det er der. Ofte så er vi er ikke redd for å gjøre valg, men vi er redd for konsekvensene av de valgene vi gjør. Og du, det er noe annet som skjer også. Vi overvurderer den risikoen ved å gjøre noe nytt. Og på samme tid så undervurderer vi risikoen ved å bli der vi er. Men jeg har jobbet med mange mennesker, jeg har jobbet med folk i alle aldre, fra 18 til 67, og flere har vært i midten av 50-åra, noen har vært i 60-åra, og de har funnet ut av ting. De har bare hatt et sånn moment hvor de har kjent at nå trenger jeg å endre på det her. Nå er det nok. Nå må jeg bare gjøre noe. Det er egentlig allerede for sent, men jeg bare må. Og så gjør de det. Men det er det første steget der som krever noe. Den der ærligheten med seg selv. Her står jeg nå. Det her er situasjonen jeg er i. Hva er det jeg egentlig ønsker nå? Og kanskje jeg ikke helt vet, men jeg tror jeg vet en retning. Uansett. Og det er litt sånn der to ulike typer motivasjon. Enten så vet jeg vet i hvert fall hva jeg vil vekk fra. Og kanskje jeg også vet litt hva jeg vil til. Og hvilken motivasjon er det som styrer meg mest akkurat nå? Og ikke minst, hva kan det første steget for meg videre være nå for å finne ut mer av det her, for å komme litt nærmere dit jeg vil? Og det er også det her du starter aldri fra null på noe. For mange tror at det å gå i en litt annen retning, vi kaller det gjerne en sånn ny retning, ja, kanskje det er nytt, men det er en litt sånn annen retning fremover. Vi bare take a left turn. Det betyr ikke at du må starte helt på nytt, at alt må bygges opp ifra bunnen, for det er ikke sant. Du kan mye mer enn det du tror og det du er klar over, og du har mer erfaring, mer kunnskap, flere ferdigheter enn det du selv kanskje ser. Og et sånt bilde på det er, i vestlig tenking så ser vi ofte for oss at vi må bli bedre først. Vi må bare få mer av alt egentlig. Det er litt sånn bigger, stronger, faster mentaliteten som vi har her i vår kultur, i vår tenkning, som om vi må ruste oss opp for å leve det livet vi egentlig ønsker å leve. At vi ikke er gode nok ennå til å leve det livet vi ønsker oss. For vi har jo en anelse om hva det består av. Om vi ikke vet alle detaljene, så har vi en sånn anelse av hva som ville vært bedre enn der vi er nå. Men du, here's a news
newsflash, du må ikke ruste deg opp for å leve det livet du egentlig ønsker å leve. Det er ikke sånn at du ikke er god nok ennå. Du er definitivt god nok til det. Det er bare noen få valg, en liten avgjørelse eller to unna. For i østlig filosofi, eller i østlige filosofiske tradisjoner, så finnes det et annet perspektiv som jeg liker veldig godt. Se for deg at en skulptør skal lage en figur, og den skulptøren den starter med en leirklump, uformet leirklump. Men her er greia. Du starter ikke på nytt. Du starter ikke fra bunn, fordi den figuren den finnes allerede inni den leirklumpen. Så jobben til den skulptøren handler ikke om å bygge noe opp fra grunnen. Det handler ikke om å legge til noe mer. Det handler om å fjerne det som er overflødig, det som er til overs. Ta bort det som skjuler den figuren. Og det er sånn med oss også. Noen ganger, og i mange tilfeller, så handler faktisk utvikling ikke om å bare gjøre mer, få mer kompetanse, bedre, større prestasjoner eller mer innsats. Noen ganger så handler det faktisk mer, ironisk nok, om mindre. Å ta bort det som holder oss tilbake. Biter av den leirklumpen, det er frykten vår. En annen bit er en tvil vi har på om vi kommer til å få det til. Og så er det noen biter her som handler om de gamle historiene som vi forteller oss selv, som vi bærer med oss, om hvorfor vi tror at det her ikke går, og alle grunnene vi har til at vi ikke kommer til å få det til. Det her er alle de små leirklumpene som vi tar vekk, sånn at den figuren kommer fram. Og i det gamle Hellas, de gamle grekerne, gresk filosofi, der hadde de 3 veldig kloke ord som er veldig relevante for i dag, men det er de hadde et språk på noe som vi har mistet. Og det første ordet, det er, de hadde 3 ord som jeg har lyst til å bare løfte frem med litt igjen. Det første er telos, den ideen om at alt har et levende potensial i seg. Det at en eikenøtt er ment for å bli et eiketre, et frø fra en ringblomst er ment å bli en ringblomst. Det betyr ikke at alle blir det, men potensialet finnes der for å bli det. Og det andre ordet, det er daimon. Og det er litt vi kan sammenligne med den indre stemmen, den inner knowing. Den delen av deg som vet når du er på riktig vei, og når noe er på vei i feil retning. Jeg tror det var Aristoteles som snakket om daimon, om at for han så var hans daimon en som sa fra når han var på vei i feil retning i livet. Det er den stemmen som protesterer når livet ditt går for langt bort fra deg selv. Og den tror jeg du kanskje har vært i kontakt med, du har kjent litt på det. Og så hadde de et tredje ord. Veldig kult ord. Kairos. Og det handler om tid. Ikke klokketid, sånn som vi kjenner det, fordi de hadde 2 ord for tid. Og det ene var kronos, og det handler om klokketiden, altså dager, uker, måneder og år, den tida som går. Mens Kairos-tid er tid som handler om meningsfulle øyeblikk, som bryter inn i tidslinjen din, bryter inn i Kronos-tidslinjen din. Fordi når Kronos er tida som går horisontalt, du kan se for deg det sånn, Kronos går horisontalt, Kairos bryter inn vertikalt i den tidslinjen der. Det er det øyeblikket hvor det er bare noe som klikker på plass, eller du får en innsikt, eller du får en idé, hvor du plutselig bare ser noe klarere, når du ser at, jeg er kommet hit, men nå skal jeg ikke lenger på den stien her, nå skal jeg ta en ny retning, nå skal jeg gå til venstre, nå skal jeg gå til høyre. Og jeg tror også kanskje sånne Kairos-øyeblikk kan handle om akkurat det, at det er noe i deg som vet mer enn du kanskje har våget å lytte til, fordi, som sagt, det er ikke valgene vi er redd for, det er konsekvensen av det.
Men den stemmen som grekerne kalte daimon, eller det er ikke bare en stemme, det er your soul, på en måte, som en sånn force i deg, den som peker mot ditt telos, det potensialet i deg som ønsker å bli levd, og kanskje handler det heller ikke alltid om at du trenger mer, men det handler mye mer om hva du trenger å ta bort, slik at den figuren kan tre tydeligere frem, og den figuren, det er din daimon, og det at tauet, det usynlige tauet som vi står fastbindet i, kanskje det allerede er borte, og spørsmålet egentlig bare er det her, hva er ditt usynlige tau? Og bare kjenne litt på den, og ikke minst litt sånn, hva er det som ville skjedd hvis du tok et steg nå, utenfor det, uten at du er bindet fast i det tauet lenger. Det å rett og slett bare bli litt mer av den du egentlig er, med alt det du kan få til, fordi det kan du få til, hvis du bare lar det få skinne litt mer igjennom. Hvis du likte den episoden her, så håper jeg du følger podcasten der du hører podcast, og del gjerne også den episoden her med noen du tenker kan ha nytte av den. Tusen takk for at du lytter til Jobb med mening, så høres vi i neste episode.